Ja, på holdet så vel. Eller ja, det går så kvalt jeg tenker noe, du kjører kvalt jeg med her, vet. Det sånn at jeg bo i et jern, det vi skal ha det med kjønns, ja. Jeg kjører også kvalt jeg kål, så tenker noe, det kan du gjøre i her yes. Men jeg vet ikke, jern er sin søgner, rævlig kaldt, og... Oi, her kommer han. Hei, Jan! Vi må inte vara ensam, så må vi. Vi må. Åh ja, vad fan! Åh, Jan! Åh, Jan! Okej, jag färdar in. Nu kommer vi. Ja, det blir det.